Kjære ordstyrere, kjære landsmøte. Jeg er lege. Og for vel ett år siden fikk jeg oppleve fra innsida hvordan en pandemi rammer helseberedskapen vår. Jeg fikk se og kjenne på hvor utrolig lite forberedt vi var på en pandemi, tross alle advarsler om at en pandemi var det mest sannsynlige krisen for Norge. Vi manglet smittevernutstyr, vi manglet intensivkapasitet, vi manglet tilrettelegging for å ta imot pandemipasienter, og takk og pris for at korona ikke smitter med luftsmitte, for jeg tør ikke tenke på hvordan det ville gått en gang. Statsministeren Erna Solberg lovde økt beredskap når hun tok over, men gang på gang så ser vi at regjeringen har sviktet. Altså, kort tid før regjeringen så hadde vi rapporten om beredskapssituasjonen etter Gjørv-kommisjonen, hvor regjeringen fikk strykkarakter, så det holdt. Regjeringen har ikke styrket beredskapen, snarere tvert imot svekket den gang på gang. Vi nevner luftambulansekrisen, sentralisering av ambulansetjenester, sentralisering av politi, nedlegging av sjøheimevernet, nei til beredskapslagring av korn, fastlegekrisen ikke minst, og ikke ville de gå inn for forsvarssjefens minimumsalternativ for å forsvare landet vårt en gang. Og lista bare fortsetter og fortsetter med alt som svekker beredskapen i Norge, i mer eller mindre grad. Det kan jo også nevnes at på deres vakt så får ikke brannmannskapene på flyplassene i Norge røykdykke, så de må stå utenfor flyplassbygg, fly, parkeringshus og slokke derfra. Og noe slokking innomhus, noe utsperring av folk, det må de vente på til at det lokale brannvesenet er på plass. Hva er det slags utnyttelse eller mangel på utnyttet beredskap? Senterpartiet, vi vil snu dette. Med denne resolusjonen og med dette programmet så vil vi styrke beredskapet i landet, sånn at jeg og du, alle i hele landet, føler oss trygge. Ha en god beredskap nært folk i hele landet. Så derfor jeg er så stolt for å være medlem i et parti som virkelig tar tryggheten til det norske folk på alvor. Takk.